når jeg kjenner på det. Det når alle rundt meg snakker til meg som om de aldri skal se meg mer. Hvis du skjønner. Begynner å fortelle om fine historier som de har opplevd sammen med meg. For det mye av sånne ting. Jeg kan ikke begynne å ta alt innover meg og gå inn I dybden på det. For da kjenner jeg at det begynner å snerpe seg sammen I halsen og pusten. Og Thank you. Are you okay? I'm okay. Sorry, are you? Yes. Super. Yeah. Waiting for you. Yeah. Nice to meet you. Nice to meet you.